har gået imod Dag Finn Lyngvær! Hallo! Så jeg aldrig sagt, at jeg ser så mye skikkelige folk i Oslo for en gang skyld. Fy faen, velkommen til Oslo, det blir så jævlig gøy, blir ikke det? Helvete, så gøy det blir. For et lag vi har, for en sesong, ja. Altså utifra det som vi ble spådd, fy faen, for en sesong! Det helt genialt, og det toppet seg jo her forrige helg, Rosenborg Lerkendal. Altså, jeg har akkurat blitt far. For en måned siden fikk jeg en liten sønn. Men forrige helg, det var litt gøyere. Og det er det som var litt kjipt. Jeg satt foran PC, jeg måtte se på betalingen på PC. Og så satt jeg med babyen, for det var jævlig stress å få babyen til å sove. Det er litt sånn stress å få babyen til å sove. Og så satt jeg og tenkte, ok, det er Lerkendal, det blir en rolig kamp for oss, tenkte en måned gammel baby på armen og 6 skåringer på deg. Det er faen meg vanskelig å holde han sovende da. Ja! Ja! Og de kom så fort da. Ja! Der sover de han. Der er det et mål til. Faen, nei! Helt kjeft, altså. Nei, faen, jeg må si deg, jeg er dritfornøyd. Altså, Sæversson, ha? Sæversson! De avslutte egenskapene går inn og bare kipper. Fy faen, for en genial fyr. Sæversson, jeg liker at han er på brand, for Sæversson har et sånn snotterbajastryne. Når han var liten på Island, det var jo kaldt på Island, da hadde han sikkert sånn snørsik opp og ned hele tiden. Og så var han sikkert jævlig frekk i kjeften. Han løper jo så jævlig fort ut. Han bare, fuck ur, dust ur. Og Rudolf Åstin, hæ? Hva gir dere meg? Det er verdens sinteste fyr. Til og med at han har skåret så ut som han skal drepe noen. Så tenkte jeg selv, faen, ikke folk fra Jamaica egentlig ganske leibækt? Jo, resten røyker jo hasj. Åstin, han er toppirusøver, han røyker ikke hasj, derfor han dritforbannet. Jeg har lyst til å røyke hasj. Jeg får faen ikke røyke hasj. Ja. Og Piotr. Piotr. Jeg har ikke så mye å si om han, men jeg synes det er så gøy å si det. Piotr. Jeg elsker navn som har 4 konsonanter og 1 vokal. Piotr. Jeg var alltid litt skeptisk. Du skal alltid være skeptisk til å leie inn polsk arbeidskraft. Det ser greit ut, sant? Du tror det er gjort jobben. Helvete, dette ser jo fint ut. Han har ikke sluppet inn et mål, så plutselig sier han, han sluppet inn 5 uten at jeg satt der. Hva faen? Ja, Piotr er fin. Han redder oss i morgen hvis det kommer noe straff for kong. Tror ikke du det? Hva faen er han der? Og Fredrik Haugen. Han er så fin, han kommer inn på litt lett i steget. En av kampen han kom inn på, så hadde han tygges. Han brukte han sikkert. Klistre i håret på motstand. Jeg liker Haugen, han er fin, for når han kommenterer ting etterpå, så er han veldig sånn, ja. Det var gøy å skåre mål. Det var jo litt gøy, da, så. Ja, men hva tenkte du? Du gikk inn der, og Inge, så putter det til utlivet, så blir det. Altså, ja, det var jo litt gøy, da. Fin fyr. Ned på jorden. Ja. Ja, det er bra. Og Ojo. Ja, fy faen! Han kunne stått med ryggen til dere her, han.
og fått ball, allikevel klart å snu seg og komme igjennom på andre siden. Jævlig konge. Men vi må ikke ta seieren på forskudd, vi skal jo tross alt møte Ålesund. Og de har jo laget, når det liksom ble klart at de kommer seg til cupfinalen, så lagde de sånn, vi skal lage, som var det på TV, det var sporten sa, vi skal lage Lille Sunnmøre i Oslo. Og da tenkte jeg, Lille Sunnmøre, ikke det egentlig Sunnmøre, så blir det enda mindre Sunnmøre her. Så jeg laget låt da, vi skal slukke brann. Ja, det var ikke så jævla bra sist gang, det, hele byen brent jo ned før dere fikk tak i en bøtte liksom. Nei, faen. Det er noe greit, for oss som bor i Oslo, så er det greit at det er Ålesund som kommer da. For når dagen etterpå de har vært her, så er det jo ikke en tom flaske å oppdrive hele byen. Det er strøket, helt klist foran her. Pluss at det er ikke så mye de heier i morgen når de står på tribunen heller. De driver og ringer her og prøver å leie ut leiligheten i en dag. 500 kroner, du kan bruke den i hele kveld. Nei, men folk, jeg skal bare si det at... vet du hva, vi småbarnsforeldre, som ikke har sjanse til å reise på kampen overalt og sånt, er bare jævla takk skyldig til dere som gidder på hver eneste kamp. Ja, applaus til dere. Og som er med og gi oss den stolte følelsen. På, i sommer, vet du, satt jeg på en hytte, på en Nokia-skjerm, på en sånn liten telefonskjerm, og så Viking Brann. Ekstra ganger straffekonk, det er jævlig lenge å sitte og stirre på mobilskjerm. Men da sa jeg, og så så jeg det, det er en gjeng der fra Bergen som gjør meg stolt hver eneste gang. Og det er supporterne til Brann, og det er dere som stiller opp hver eneste gang.